Dette Merkedammen i Vivestad, et populært badested og turmål. Mye av vannet i Evlielva kommer herfra, og her har vassdraget vært regulert med sluse. Vi konstaterer at vi ikke kan padle herfra. Vi leter etter et bedre sted å sette ut kanoen. Det et jordbrukslandskap vi reiser gjennom, og vi passerer blant annet Høyre stavkirke. Unnskyld? Hvor vi nå? Hvor den? Ja. Nå de snart ved Heimdal i Høyjord. Hvor skal de henne? Vi hadde tenkt oss til Sukke mølle, vi. Sukke mølle der. Vi har tenkt å padle så mye vi kan av Aurlandsdraget. Målet brygga i Tønsberg, men vi vil starte i Andebu. Ved Sukke mølle setter vi kanoen på vannet. Det skulle vi kanskje ikke gjort. Vannet grunt, steinene skarpe, og på tvers av elva ligger det både velt og beverdemninger. Mulig at de må løfte over, det ganske grunt her. Det dypt søkk her. Ja. Hva renner det? Beveren en nykommer i vassdraget. Men på 1700-tallet skriver sogneprest Peder Krøger i Andebu at bjørnene gjør megen skade på kornseden. Beveren gjør neppe særlig skade på kornhøsten, men den reduserer framkommeligheten i elva. Den har holdt til i vassdraget siden 80-tallet en gang, og på vei mot Andebu kjennes det som om vi møter alle demningene som bygd siden da. En snau kilometer nord for Gravdal møter vi endelig veggen i form av et kaos av nedgnagde trær, greiner og drivved. Vi har padlet i 7-8 timer, det sent på kveld, og vi setter opp teltet. Når vi får båret kanoen over demningen morgenen etter, åpner elveløpet seg, og vi får en fin tur forbi Gravdal. Vi kommer til Borgen aksjemølle. Vann har drevet kvernsteiner i Norge i alle fall siden 700-tallet. Til tross for at det mange steder lite vann, har det ikke vært mangel på møller og sager langs Evlielva. Borgen har vært klostergods under Olavsklosteret i Tønsberg. Kvern og sag nevnt i 1688, men kverna var sikkert mye eldre. Kvernkaller av den typen vi ser her, har vært i bruk i alle fall siden 1500-tallet. Bøndene i distriktet gikk sammen om å drive Borgen som aksjemølle fra 1900. Møllene viser at elva livsviktig i et kornrikt distrikt som dette. Akkurat denne utsikten kan man bare se fra kano. Men kanoen må bæres hvis vi skal videre nedover. Litt grunt vann i det første strøket etter mølla, men her begynner det å flytte lettere. Det blir sår på beinet av alle de steinene. Men Evlielva har også vært grunnlag for mer eksotiske biinntekter. Tønsbergs Blad intervjuet i 1929 Severin Tinghaug, perlefisker i 3. generasjon. Men hører man i våre dager tale om perlefiskere, danner man seg straks forestillinger om asurblått hav, kanoer og bronsefarvede menn som snakker i vokaler. Men tenk til en forandring, en tettbygget mann som går med en klype langs vannløpen i Andebu og tar opp muslinger som gaper over kostlige perler. Da danskeveldet rakte over både Norge og store deler av Sverige, var perlefiske dronningens regale. Danske dronninger og prinsesser smykket sine hender og sin barm med kostbare perler, oppfisket i Bohuslän og i Norge. De går stadig i arv i slektene. Kanskje noen av perlene var fisket opp fra Evlielva? Det neppe noen som har kunnet leve av perlefiske i Evlielva, men her ved Fossnes fant en gutt i 1940 en perle som var stor nok til at han fikk kjøpt seg en sykkel. Riesling, det er et dårlig tegn. Ja.
Oi. Litt ut. Sovna styrmann bak her. I oktober 1944 gikk det et stort leirras her ved Fossnes. 400 meter av hovedveien til Andebu raste ut, men heldigvis ble ingen drept. Folketrua vil ha det til at det er raset som er grunnen til at elvevannet er så brunt. Det virker mer sannsynlig at avrenning fra landbruket er skyldig i den dårlige sikten. Snart 70 år etter kan kanskje skredet frikjennes. Mellom Fossnes og Tveitan skifter elva stadig karakter. Fra det sumpaktige, via urskogen, til det tropiske. Denne hula ved elvebredden på Tveitan ble sprengt ut mot slutten av okkupasjonen. Det er visst ikke helt klart hva tyskerne skulle bruke den til, men i etterkrigstida har unge på Sem utfordret hverandre til å gå gjennom hula. 20-30 meter igjennom, så kommer du ut. Der borte da. Er det lyden av fossefallet? Det er trafikk. På turen passerer vi under mange bruer. Her er E18 på grensa mellom Tønsberg og Stokke. Ved den gamle mølledammen ved Lensberg er det nå laksetrapp. Dette bildet av mølla er tatt under en flom rundt 1950. Når en bare har passert Lensberg er resten av turen lettvint. Herfra når man byen på 2-3 timer, ikke minst fordi grunneierlaget har gjennomført ganske omfattende rydding av elveløpet. Eller man kan komme den andre veien. I 1900 seilte Tønsberg skytterklubb fra Byfjorden og opp Evleelva til skytebanen ovenfor Lensberg. På 30-tallet var nok vannet mer forurenset enn det er nå. Vestfold Arbeiderblad skrev i 1932 om flere tilfeller av tyfus på Sem. Avisa gikk ut fra at sykdommen skyldtes at folk brukte elvevannet ukokt. Når det fra Helserådets side er advart mot å benytte rått elvevann til drikkevann, skulle man tro folk tok advarselen alvorlig og søkte å holde sykdommen fra livet. Men det later ikke til det. 20 år senere, i 1952, ble Auleelva vurdert som potensiell drikkevannskilde av kommunen i området. Her møtes Merkedamselva fra Vivestad og Storalva fra Ramnes. Vi er ikke de eneste som bruker Auleelva til rekreasjon. Badeplassene oppover elva har vært mange. Men bading i brakkvann er ikke alltid behagelig. Så langt opp som her ved broen har uheldige badere funnet brennmoneter. Disse to håper nok å lokke laks eller sjøørret med fluene sine, men det er også flere andre fiskearter i vassdraget. Abbor, gjedde, moltefisk. Ikke langt fra der vi møtte disse fiskerne lå husmannsplassen Fiskeren, som skal ha fått navnet fordi den forsynte Jarlsberg hovedgård med fisk. Vi har padlet i 8 timer siden Borgen Mølle og nærmer oss Tønsberg. Her krysses Auleelva av Vestfoldbanen, Semslinja og en vannledning som forsyner Tønsberg med vann fra Farris lenger sør i fylket. Det har den gjort siden 1966. Tønsbergs Blad skrev i 1902 om 3 svaner som ble observert her ved Auleelvas utløp. De sjeldne gjestene fikk bred omtale, og avisa var fortørnet over tjuvjakt på dem. La de vakre fugle være i fred, skriver avisa, så kommer der flere av dem. Kanskje fuglereservatet kunne vært anlagt allerede den gang? Vi har padlet gjennom et kulturlandskap i Vestfold, fra ås til hav, gjennom åkrer og under veier. På turen har vi sett kulturminner knyttet til både arbeid og fritid. Vi når brygga i Tønsberg i solnedgangen, men kunne godt tenke oss å snu og ta turen en gang til.